Det som skjer etter det her, det er at vi skal ha inn en styring. Hvis noe skjer, så... Og der skal vi ha inn noe som heter operatorer. Jeg tror vi skal ha den større enn, og så skal vi ha minus. Skal minusen inn der, og så skal vi ha at hvis teller minus lengde, som er data, teller, ta bare drar den inn der og slapp den sånn, teller minus lengde, jeg husker ikke om det var større eller mindre enn, jeg skal sjekke det. Vi skal bruke mindre enn, så trekker det her ut, tar den bort. Operatorer tar den som har mindre enn der. Hvis teller minus lengde er mindre enn min ID, som det her. Da skal det skje noen ting. Da skal nemlig vi begynne å viske bort de stemplene som er der. Og for å på det gjort så må vi lage en ny figur som visker bort avtrykkene. Så må vi sende en melding til den figuren. Så det vi gjør da, det er å gå på hendelser og trykke på send melding. Den meldingen vi skal sende er ikke meldingen, men det er en ny melding som vi kan kalle for slett hale. Meldinger kan høres av alle figurer. Vi skal nå lage en ny figur, og det første vi gjør der, det er bare å kopiere den figuren vi har. Så jeg lager først en kopi av den der. Den skal ikke hete Snake 2, den skal hete Viske. Den er liksom viskelære vi skal lage nå. Så går vi inn i drakter, og så fjerner vi bare den og den, for det er ikke bruk for dem. Og det som skal viskes ut, det er jo akkurat den her kroppsgreia. For å viske det ut, så må du jo la fargen bli likadan som bakgrunnen. Akkurat der, på det stempelet. Så jeg trykker på hvit der, og så trykker jeg på pensel. Du kan ta fyll. Så fyller jeg det her med hvitt, og det der med hvitt. Så da har vi en hvit flekk her. Det er det vi kaller for viske. Så det her er et viskelær som visker ut avtrykkene som blir satt av etter slangen. Så er det sånn at den der skal ikke ha de her kommandoene, så vi tar bare vekk absolutt alt. Hiv det i søpla, alle kommandoene. Vi kan ha at når flagget klikkes, så skal den skjules. Mens hvis den mottar meldingen, når jeg mottar slett hale, da skal det skje noe. Da må den gå til den plassen som er øverst i lista her, av eksposisjon og y-posisjon. Så vi må flytte den til, gå til. Data, element 1 i y-posisjon der, og element 1 i x-posisjon der. Og når den er kommet dit, så skal den også lage et avtrykk. Stemple avtrykk. Da er den ferdig. Med å viske ut halen. Men det som da skjer er jo at neste gang den her skal viske ut nå, så må jo den gå til posisjon 2 i de her to listene. Og for å slippe å gjøre og drive og telle opp det her, så sletter vi bare det første elementet i hver av de to listene. Så vi går på data, slett 1 i ypos.
slett en i Expos. Sånn, så vi sletter de der to plassene som slangen startet på. Nå er jeg litt spent på om det her virker eller ikke, men det får vi se på i neste video.